dessverre. En fotballkeepers arbeidsdag kan være både nådeløs og brutal. Jørn Jamtfall fomler i TV-sendt seriekamp. Brann skårer, og Rosenborg taper. Flere feil følger, både mot Bodø-Glimt og mot Tromsø. Plutselig mangler det ikke kritikere som forlanger at Rosenborg plasserer Jamtfall på benken, eller også kjøper ny keeper. Foran kampen mot Vålerenga i kveld var Jørn Jamtfall riktig nok satt på sidelinja til fordel for reservekeeper Arni Gautur Arason. Men klubben vil ikke blande noen tredjemann inn i denne duellen. Og jeg venter faktisk at Jørn kommer voldsomt tilbake. Samtidig er jeg veldig spent på hva Arni kan gjøre, for at han er en type med stort potensial, med gode ferdigheter og med en veldig, veldig vinnerholdning, så jeg ser ikke svart på situasjonen. Og jeg forstår det dit hen at du da avviser kontant at Rosenborg i dag har et keeperproblem. Ja, jeg gjør faktisk det, men det er klart at tida fremover kan selvfølgelig vise at jeg tar feil, men per i dag, så med handa på hjertet, jeg synes ikke det. Det var Vålerengas keeper Øyvind Boltoff som fikk det hetest fra start i augustsola på Lerkendal. Roar Strand løper inn 1-0 til Rosenborg etter 10 minutter. Før pause var Arason arbeidsledig. Etter hvilen fikk Vålerengas Mamadou Diallo helklaff. Arason må strekke våpen, det står 1-1. Og Diallo 40 sekunder senere får straffespark. Også den må Arason slippe forbi seg. 2-1 til Vålerenga ved den finske storhopperen Aki Riihilahti. Rosenborg-debutant Arne Vinsnes finner Bent Inge Jonsen. Kaldt og rolig utligner han til 2-2. Rosenborg er tilbake. Mini på frispark, Toto Dahlum gjør 3-2 til Rosenborg. Så ble det hjemmelaget fra høyre og hjemmelaget fra venstre. Mini Jakobsen, straffespark. Diallo resignerer, og Bent Skammelsrud setter inn 4-2 til Rosenborg. Og rett før slutt fikk også Arason vist seg skikkelig frem med denne klasseredningen. Trampeklapp til Arason og klar Rosenborg-seier 4-2. Nei, det var jo veldig fornøyd med det gikk til slutt, men jeg var litt skuffet over den første skåringen deres. Burde du hatt den? Nei, jeg kunne i hvert fall tatt den, hvis jeg hadde vært heldig. Men du gjorde det godt igjen på slutten her? Ja, heldigvis for meg. Arne på sitt aller beste tar første målet, tror jeg, men godkjent pluss pluss.